Kjola hopp, alle sammen, og hjertelig velkommen tilbake til litt grann bare et tårn. I dag tenkte jeg skulle bruke denne her, piraten. Den gjør tårnet billigere, den øker attack speed, og alle skipene kan se kammo. Ok, ja, men det er jo bra, og den siste levelen er... Ok. Så den erstatter hoveddarten med en flammende kanon, altså en brennende kanon i stedet. Ok, ja, det er kjempebra det. Da er det bare å gå... Oi, sånn, nå aktiverer vi litt. Der, vet du. Activate! Boom! Ah, det er alle skattene der. Kult. Jeg tenker vi går for en Mastery in Poppable. Ja, det er jo veldig spennende, da. Skal vi se. Mastery er på. Vi må ha en med mye vann. Mm. Siden det må vi jo kunne plassere ned. Skal vi prøve River Rapids, da? Ja, hvorfor ikke? Vi gjør det, da. La oss gjøre det. Ok. Her må vi tenke økonomi... starte med å plassere ut en sånn her i hvert fall. Yes, det dekker over de fire områdene hvor jeg tenker å ha en monkey farm som er der og der. Oi, sand, da har vi ikke råd til noe som helst annet. Det er jo litt grann dumt. Skal vi se om vi klarer å spike oss selv til noe peng, da. Forløpig går dette greit. Hvor mye koster piratskipet? 600? Å, herregud. Og... herre. Oi, det her blir dyrt. Ish. Nei, jeg må starte på en annen måte. Dette blir alt for komplisert. Jeg starter rett og slett med å plassere ut den lurendreieren her, og en sånn liten kar som dette. Så da kan vi også plassere ut en stykk pirat. Og piraten, den koster så mye som 600, det var det vi sa, og... hvis vi plasserer den her, så kan den jo skyte veldig mye forskjellig. Skal vi se da. På denne kanonkula. Se der, ja. Oi, sånn. Er dette nok da? Det ser ut som at vi må ut med litt grann... Jeg klarte ikke å sende tilbake, da må jeg plassere den sånn. Det var irriterende. Ja, måtte vi bruke en sånn roadspike, men det må være lov. Longer cannons, det trenger vi ikke. Vi trenger den der, det er den vi trenger. Grapes. Den klarer ikke å være rask nok. Vi trenger grapes da, for å ta mer ting. Der vet du, der blir de sendt tilbake. Og så blir det skutt av den. Grapes er on fleek. Der, vet du, nå snakker vi business, tenker jeg. Nå tror jeg den skal klare å stoppe det meste. Ja da, så der, ja. Da kan vi oppgradere den der. Få litt mer penger. Men vi vil også ha ut Monkey Town så fort som overhodet mulig. Jeg tror faktisk vi skal ta og koste på oss et til piratskip først, ja. For å sikre oss at den tar alt som kommer forbi her. Piratskipene skal jo nå kunne se kammo. Så forhåpentligvis skal det i hvert fall gå greit. Kanskje ikke veldig langt ennå da. Sånn. Må jeg bruke... Allows Buccaneer to hit camo blinds. Kanskje jeg skal ta en sånn den for sikkerhets skyld. Så vet jeg om kammoen kommer, så skal det gå greit. Ok, nå må vi få i gang økonomien, eller så klarer vi aldri i verden det greiene her. Den popper greit, den popper veldig, veldig greit. Skulle gjerne sikre kanten her litt, men jeg får vel bare ta følge godt med. Vi jobber videre med økonomien. Jeg tror faktisk vi skal plassere ut
mer sånne farms før vi begynner med Monkey Town. Oppgraderingene etter den første oppgraderingen på venstre siden, den More Bananas, de er veldig dyre, så de vil vi ha Monkey Town for å gjøre billigere. Men, nei, vet du hva? Kanskje vi får råd til Monkey Town nå. Det hadde egentlig vært veldig belegelig. De jobber på de. Skal vi se her. Monkey Town koster 1920. Det får vi nå straks. Der har vi det. Skal vi se om vi kan... Ah, nei, de kommer ikke innenfor. Det var litt dumt. Vet du hva? Da tar vi rett og slett og plasserer ut en flåte her. Det kan ta opp litt plass for piratskipene. Da får vi eventuelt bare fjerne den senere. Men sånn, da kommer alt sammen innenfor. Det liker vi veldig godt. Kan du oppgradere den litt også? Så de her kan sikte lenger. Sånn. Oi, oi, nå ser de veldig langt. Det liker vi svært godt. Og så... Oi, der ja. Og så kan vi ta den der, så de skyter enda raskere. Vi kan først ta den, kanskje. Øke popping poweren, og sånn kommer litt sterkere ting. Det her var... Altså, måtte virkelig følge med her, men nå begynner vi snart å nærme oss et sted hvor vi kan timelapse litt grann fra. Men jeg vil få i gang litt mer monkey farms først. Der har vi en monkey farm. Så bra. Det blir mye sånne banana farmers her. Men det er jo bra. De hjelper jo til litt grann. Og der så er den siste banana farmen på plass. Og prøver sånn. Sånn. Og se der da. Der kom de første ledbluensa også. Men det gikk faktisk greit. Nå tror jeg vi skal begynne å plassere ut litt mer piratskip for å øke firepoweren. Åh, får vi ikke plass til en inne der, så irriterende. Der får vi en ute. Sånn. Nå har vi en god del firepower. Det var bare for å være helt sikker før vi begynner å oppgradere økonomien, så putter jeg to stykker oppi her også, ja. Sånn, ja. Sånn! Da er det bare å begynne å få økonomien til å flyte. Når skipene har kommet opp på det nivået jeg oppgraderer til nå, det destroyer-nivået, så skyter de like fort som supermonkey. Se på det her. Når det kommer noe nå. Så de skyter veldig, veldig fort. Så nå er vi ganske godt beskyttet allerede, egentlig. Jeg tror det skal gå greit nå. Man måtte bare passe på litt grann i starten. Så får vi den første aircraft-carrieren vår, skal vi se. Boom! Der, vet du. Da er vi i gang med et system som fungerer ekstremt bra. Dig. En til. Boom! Oi, oi. Det er total kaos over hele skjermen med aircraft-carriers, for å si det sånn. Herregud, se på der, og det legger opp hele sola midten. Men det spørs om det her er nok, da. Det er kanskje sterkere enn det ser ut. De sender jo det som ser ut som vanlige darts, så jeg vet liksom ikke om det er nok. Men om det blir krise, så kan jeg spamme en, da. Så jeg vet ikke, nå vet jeg ikke om vi klarer å se det, men når jeg spammer en nå, så tar den jo... Ja, nå var det ingen moabs der, da. Den tar og drar det inn. Drar inn Moabs, ja. Ja, ja. Det får vi kanskje se senere. La oss bare se hvor lenge det her holder, da. Ok. Så se nå, når jeg trykker på play, da. Nå er alt helt stille, alt helt rolig. Men en gang jeg trykker på play, da, se hvor kaos det blir, og hvor mye det legger opp PC-en min. Åh, jeg synes det er morsomt. Da er vi på siste runden, vet dere. Skal vi prøve denne skillen min da. Boom. Se der da. Suger inn alle sammen. Litt som en plett. Digg! Der klarte vi rett og slett det. Og det føltes jo fantastisk. Det var piratskipene.
Ta og skriv i kommentarfeltet hva dere vil se meg prøve neste gang. Hvilket tårn dere vil se meg prøve. Bare det tårnet. Det er jo fint. Skal vi se da. Snart halvveis til 76. Det går treikt å levele med oss. Jeg vet ikke om det er noen som kommer til å komme til 100, men det hadde vært gøy da. Uansett, ha det bra. Vi elsker dere. Abonner!